du tar 13 ganger lang, så det er altså bare... Hey, God of Mrs. Teddy, put down your brick, you ready. It's hot, but things get messy. Hun må ha vært 13, 14 år eller noe. Hva er det folk holder med denne? Du må være med meg til oss. Hvorfor er det små pene øyne til?